Alex is on. Therese, on. I'm on. Du er ikke veldig on. Ok. Da er vi her ute i Trøbakk, og vi er hjemme hos Franciska. Det er ikke så ofte jeg er satt ut, men jeg er litt satt ut. Men det går fint. Nummer 1, fordi Franciska svarte ja til å stille opp intervju. Og nummer 2, fordi det huset her er helt sykt. Jeg blir litt sånn med hjem og fikse meg skitt. Nei, det er bare å slippe av. Så vi sitter nå her. Franciska, du er jo for meg en veldig stor inspirasjonskilde. Og for de som ikke kjenner deg, så er det jo sånn at du har drevet mange selskaper. Og det som imponerer meg er først og fremst hvordan du har holdt på med en ting, og så har du blitt veldig god i det, og veldig kjent, og gjort veldig mye som mange bare drømmer om. Og så har du hoppet ut av det, og så har du gjort noe helt annet, i en helt annen bransje. Og så har du hoppet ut av det, og så har du gjort noe helt annet i en annen bransje. Og for meg var det litt inspirerende å gjøre research på deg, fordi det er egentlig en sånn prosess jeg selv er i nå. Jeg har gått fra liksom den danseplattformen min og alt det der, og så skal jeg begynne med noe helt nytt. Hva er det som har gjort at du har gått til så på en måte ekstreme forskjellige retninger og lykkes så stort som du har gjort? Det er et godt spørsmål. Det er grunnen til at jeg har gjort så mange ting. Det er fordi jeg er rastløs av natur. Jeg er gründer, først og fremst. Jeg er gründer mer enn jeg er det ene eller det andre som jeg har drevet med. Så jeg har en egen trang til å starte ting. Så hvis det går for lang tid, så begynner jeg å kjede meg. Da må jeg finne på noe. Og så har jeg en veldig trang til at det viktigste for meg er aldri å vinne, men det viktigste for meg er å gjøre mitt absolutt beste. Så jeg tror at en av de viktigste grunnene til jeg lykkes, det er at jeg er null opptatt av konkurranse. Jeg bryr meg overhodet ikke om hva andre gjør. Jeg er kun opptatt av at det jeg gjør skal være så bra som overhodet mulig. Og det tror jeg gjør at fokus blir flyttet der det skal. Hvor jeg hofter med andre som har vært redde for hva konkurrentene gjør, og som kanskje på den grunn blir litt hemmet og ikke tør. Mens jeg har alltid vært litt sånn at det har jeg aldri gjort før, det kan jeg helt sikkert. Jeg visste jo ikke at du var med i Kakegrigen før jeg så et blogginnlegg, for jeg er jo på Facebook, og så så jeg at du hadde skrevet deg en hemmelighet. Jeg elsker hemmeligheter. Jeg er skitt. Jeg er kjempenysgjerrig. Og så tenkte jeg, hva er hemmeligheter faktisk? Nei, det var ikke så. Det var litt random at jeg klikket meg inn. Men det pirret nysgjerrigheten min. Og da så jeg at du skrev et ganske personlig innlegg om at du rett og slett ville trekke deg. Ja, jeg trakk meg faktisk. Du gjorde det også, ja. Bortsett fra at jeg aldri rakk å si fra til arrangørene. Men jeg bestemte meg selv og ringte hjem og sa at jeg kommer til å trekke meg. Og da var det barna dine som... Ja, det som skjedde var at det var veldig slitsomt, og det var veldig mye forberedelse, nettopp fordi jeg må gjøre mitt beste. Jeg kan ikke bare gå inn og ta det på spark. Nei, nei. Jeg må jo researche, jeg må finne ikke bare den beste oppskriften, men den absolutt aller beste oppskriften. Det er litt sånn slitsomt noen ganger, men det hører med når man er perfeksjonist. Så jeg brukte mye tid. Og det var lange dager, 12-timers dager, opp klokka 5:30 og holdt på til langt på kveld. Så jeg så plutselig at det her gikk litt bra. Og tenkte, oi, det var ikke meningen, for jeg skulle egentlig bare bevise litt for meg selv at dette fikser jeg, dette klarer jeg. Og så hadde jeg allerede bevist det, så jeg hadde ikke noe mer å bevise for meg. Så jeg husker jeg lå på hotellrommet dagen før og tenkte, skal jeg gjøre det dårlig, så når jeg taper? Og så gikk det en halv sekund, og det går jo ikke, jeg kan jo ikke det. Så jeg måtte gjøre mitt beste, og så vant jeg første runden. Og tenkte det var greit, da får jeg heller bare gi plassen til nummer 2. Men det var en god løsning, synes jeg. Men når jeg kom hjem, så hadde jeg en lang pedagogisk tale for barna. Og det viktigste er ikke å vinne, det viktigste er å være med. Og trodde at det skulle gå rett hjem. Men nei da, barna har aldri sett så skuffet ut. Det var kjempenedtur for dem. Og det søteste var at de prøvde alt de kunne å skjule det. Så de, ja, det går bra mamma, hvis du vil det, så støtter vi deg. Men jeg kjenner dem jo så godt, så jeg skjønte at dette her, det går ikke. Så jeg sa... dere, gi meg 5 minutter, la meg tenke på det. Og så tenkte jeg hardt og grundig, og visste det var ikke noe ansvar enn jeg måtte gjøre det. Og det sto jubelen i taket. Jeg er veldig interessert i å høre om denne reisen du har vært på, egentlig. Det er jo en reise. Det er jo det. Hele livet er en reise. Hele livet er en reise, nettopp. Og du har gjort veldig forskjellig. Kan du starte med... Jeg lurer egentlig på, har du vært sånn her helt siden du var barn? Hvordan da? Sånn her? Vakke talenter for å fylle prosjekter, og du har lykkes i alt. Du har villet forandre verden. Du har startet opp mye som har lykkes, ikke sant? Det er mange som starter opp ting, men det er ikke alle som lykkes. Og noen lykkes kanskje med ett prosjekt, og feiler på andre, men du har lykkes sånn jevnt over. Jeg har det. Jeg er utdannet tegnefilm med tegner. Så jeg startet med tegnefilm og holdt på med det i 3 år i Danmark, og så siden jeg er dansk, og da etter det så var det ikke så veldig mye tegnefilm. Det er litt vanskelig marked, men da flyttet jeg til London, tegnet litt der, og så møtte jeg en norsk kjæreste og havnet i Norge. Og da ble det grafisk design og reklamebyrå og ja, litt sånne ting. Og da var det jeg møtte en på et forlag som sa du burde skrive en bok med alt det du har opplevd. Jeg var bare 24 år når den første boka kom, så det var veldig tidlig med en selvutviklingsbok. Men jeg brukte 3 år på å skrive den, og lagde jo veldig mye research. Og jeg ville at dette skulle være en bok for folk flest. Det skulle ikke være en bok som var skrevet av psykologer eller professorer eller veldig lærde folk. Det skulle være en bok fra et menneske til et annet, om hva kan man gjøre for å ha det godt med seg selv og andre. Så da ble det bok, og etter boka så ble det etterspørsel på kurs. Og da var jeg nødt til å lage kurs. Hadde jo veldig lyst til å redde verden. Og tenkte at jo flere jeg nå ut til, jo bedre. Så der hvor mange kanskje ville holdt på sine ting, og gjort det stort innenfor det, så søkte jeg etter andre jeg kunne dele det med. Så vi var 800 kursledere på det meste. 800? 800. Men hva het boken, og hva het selskapet? Boken het Livet er bedre enn du tror. Og så startet jeg filmen som het Liv og lyst. Og gjennom Liv og lyst, da lærte jeg opp andre kursledere, som da rundt i hele landet holdt mine kurs. Og hadde du noen utdannelse da? Nei, ingen utdanning innenfor det i det hele tatt. Jeg hadde skrevet boka. Så det ble på en måte min, at jeg kunne vise til det. Jeg får bare holde det litt her, fordi jeg ser en del intervjuer, og mange skriver om, eller forteller om, at de da har skrevet en bok og sånne ting. Men hva slags prosesser går det gjennom når du skal velge en bok? Alt fra tittelen, ikke sant? Hva skal være med? Hvordan vinkling? Hva er det som gjorde at du valgte å få boken på den måten som du landet på? Det som skjedde var at jeg snakket med en redaktør i universitetsforlaget, og han sa at jeg burde skrive en bok, og min reaksjon var nei, det tror jeg ikke. Jeg er ung, og jeg var 21 på det tidspunkt, og dansk i tillegg skulle skrive en bok på norsk, det virket litt sånn uoversiktlig. Men det han gjorde, det var at han ga meg en mal for hvordan jeg kunne skrive en bok. Og det han sa, det var ta og gå hjem og så skriver du opp emner du kunne tenkt deg å ha med i den boken. Så gjorde jeg det. Og vi spiste lunsj hver dag, så dette var jo lang tid. Så det finnes en mal? Det finnes en mal. Det finnes en bokmal? Ja, og den er veldig god. Den har jeg gitt videre til 200 andre som har skrevet bøker og fått utgitt dem. Så den fungerer. Og den går rett og slett på i stedet for mange begynner fra starten, og så skriver de sånn, det var en gang og fremover, men man bør heller starte ovenifra, og der stykker det ned. Først så kom jeg med emner, og så sa han, nei, du skriver kapitler. Så skrev jeg kapitler, og så var det underkapitler, altså emner i hvert kapittel, og så var det jo bare å skrive et avsnitt om hvert emne i hvert kapittel. Og da ble det kanskje lett å komme seg inn i det, enn å begynne å lese gjennom 4 eller 5 sider. Ja, og så var det en rød tråd igjennom. Så det fungerte veldig godt for meg. Men det tok jo tid. Altså 3 år er jo... Det var ikke gjort på en ettermiddag. Men det var den første boken? Det var første boken. Og du har til sammen gitt ut 9 bøker? 9 bøker. Så du likte bokprosessen da? Ja, det gjorde jeg. Som introvert så er det jo veldig hyggelig å skrive bok, og da kan man sitte i sin egen verden og finne masse spennende ting og putte inn i en bok. Det er jo en del fokus på dette med introvert, ekstrovert, oversensitiv, liksom alt dette her. Hvilket forhold har du til det? Ja, jeg har et veldig sterkt forhold til det, fordi det er først de senere årene det har vært snakk om det. Faktisk de seneste 2-3 årene føler jeg det begynte å komme mye opp. Jeg har alltid visst at jeg var litt rar. Annerledes. Men jeg har aldri hatt et navn på det. Jeg er veldig introvert, og jeg er veldig høysensitiv. Og det er jeg kjempeglad for, for det er det som gjør at jeg kan være så kreativ, og som gjør meg til den personen jeg er. Men det har ikke alltid vært enkelt, fordi at jeg faller litt utenfor det som er normalt. Men jeg har aldri hatt noen problemer med det. Jeg har alltid syntes at det var helt greit. Det var bare sånn jeg var. Fordi mange tror jo at det å være introvert betyr at du er veldig sånn... Og så har du alle disse illustrasjonsbildene med folk som står sånn. Og du ser jo ut av litt som en veldig... Du er jo utadvendt og en strålende person. Og jeg selv er jo også den man definerer som introvert. Så noen kan kanskje bli sjokkert over den helt private... Det som er bak her. Og... Når du lykkes i det du gjør uten utdannelse, og blir leder for så mange mennesker, og du starter ting, så henter du jo på en måte... Jeg pleier å si at man henter informasjonen et annet sted. Og vi har også snakket litt om dette her, hvor åpent man kan gå ut med det. Og du sa jeg er helt åpen, sa du. Ja. Og jeg ønsker å være mer åpen om de tingene da. Og jeg husker vel, fra jeg var liten så kunne jeg si ting da, litt sånn naivt, ikke sant? Ja, men jeg kjenner det, jeg føler det, og sånn. Og så kunne jeg andre si, ja, hvordan kan du bevise det da? Og det kunne jeg jo ikke. Men det er jo sånn at vi har jo en kraft i oss, og vi kan laste ned informasjon på forskjellige måter, annet enn bare TV, internett, bøker. Gjør du noe bevisst? Gjør du dette bevisst, eller er det veldig ubevisst, sånn at det skjer naturlig for deg? Jeg brukte det mer bevisst før. Nå er det der som en ubevisst ting, nå bare er kraften der. At det blir en sånn, ja, bare en kilde man kan hente kraft fra da. Fordi hvis du skulle beskrevet for andre som kanskje ikke er så inne i det, hvordan ville du beskrevet hvor du henter informasjon fra? Det er et veldig godt spørsmål. Jeg pleier å velge litt hvor mye jeg snakker om, sånn alt etter hvem jeg snakker med. For det er ikke alle som er like åpne overfor det. Sånn at hvis det er folk som selv er åpne for å høre om det, så forteller jeg gjerne, og da kan jeg gjerne gå veldig i detaljer. Da jeg skrev mine første bøker, så... hentet jeg det fra et sted som kanskje ikke var helt vanlig. Men jeg fikk beskjed om den gangen at jeg ikke skulle nevne det i forbindelse med boka. Fordi at det var ikke derfor boken skulle skrives. Jeg måtte ikke bruke det i markedsføring av boka. Men det ga meg selvtillit til å gjøre. For jeg visste at dette var noe som var større enn meg selv. At dette var noe jeg skulle gjøre for å nå ut til folk. Og hjelpe tusenvis av mennesker til å få det bedre med seg selv. Så derfor var jeg aldri i tvil om at dette skal jeg gjøre, og dette kan jeg. For det var på en måte, alt sammen var ikke bare meg. Det var noe annet. Fordi den kraften som man kan logge seg på, hvor du får informasjon om at det du skal gjøre, er så mye større enn deg selv. Og det gjør jo at, for min egen del, som når vi snakker ordet introvert, det gjør at jeg pusher meg selv ut i settinger som jeg vanligvis aldri egentlig ville vært i. For eksempel bare det å sitte og gjøre intervjuer, eller være på TV. Det er akkurat som det er en annen kraft som styrer det. Og så følger jeg jo intuisjonen min. Og jeg også kan jo snakke om dette på et veldig nerde-level med mennesker som er... Men jeg synes også samtidig det er veldig viktig å få ut dette her til flere. Og i USA så er det jo mange sånne speakers som er langt fremme og så deler dette her. Men jeg føler kanskje at Norge henger litt etter på det. Det er nok en del ord, for eksempel ordet åndelighet eller spiritualitet. Jeg tror kanskje at vi i Norge henger fortsatt litt etter, og med en gang vi hører ordet spirituell, så er det nesten sånn røkelse og rare klær. Men du sitter jo her i skinnbukser og har milo på fanget. Ganske så jorden her. Og jeg har tenkt mye på, hvis jeg skal snakke om disse temaene, skal jeg kalle det noe annet enn åndelig utvikling eller spiritualitet. Men det er jo på en måte det det også er. Men Har du tenkt at disse begrepene begrenser så veldig sånn? Hva det her egentlig dreier seg? Jeg synes også det er litt vanskelig å vite hvor mye man kan snakke om det. Fordi det handler litt om publikummet man har. At noen steder kan man snakke veldig åpent om det, og folk skjønner hva man snakker om, mens andre steder da må man være litt finfølende, for ikke å tråkke noen over tærne. Det har jeg respekt for. Jeg synes det er greit at folk... Jeg er mer opptatt av at jeg er ikke så opptatt av at andre, jeg skal ut og vekke folk og de må få tak i den, men jeg er opptatt av at dette er en fantastisk kraft. Så hvis andre kan åpne opp for å bruke det, så er jeg veldig glad på dem så gjerne. Så på den måten er det jo fint. Skriver du noe om dette i den boken, den første boken din? Jeg har med visualisering, og det var ganske tidlig da, jeg var 94, så det er... Ja, det er 21 år siden det. Og der var det nesten ingen som hadde hørt om visualisering. Nå er det et helt vanlig begrep av mentaltrening og alt det er normalt i dag. Men når jeg kom med det for 21 år siden, så fikk jeg alltid den var visualisering. Folk visste ikke hva det var. Så det var nytt, men det er jo det som er mest alternativ i den boken. Nettopp fordi det skulle ikke være en alternativ bok, det skulle være en bok som når ut til folk flest. Men det ligger imellom hver eneste linje. De som leser det, ja. Du kan jo se på en kopp på mange måter. Ikke sant? Det handler jo egentlig om bare å ha nærvær. Bare være til stede. Hvis du klarer å være til stede når du lager kaker, for eksempel. Jeg leser litt i ord og skriver, det er nærmest meditasjon for meg når du baker. Da baker du med presence, eller at du er til stede. Det tror jeg er veldig viktig. Jeg tror ikke man trenger å gjøre det så veldig vanskelig. Kanskje i starten trenger man litt ritualer for å komme litt inn i de banene. Jeg brukte mye visualisering før også. Nå bruker jeg det mest på barna. Hvis det skjer noe dårlig for dem, eller hvis de drømmer om mareritt, så visualiserer vi. Så på den måten bruker jeg det. Men for meg selv så er det mer en tilstand, mer enn øvelser. Hvor før så trengte jeg det litt som en hjelp, mens nå er det blitt en del av livet mitt. Så jeg gjør jo mange ting uten å tenke på det, men veldig lite bevisst. Det blir mer at jeg har innredet livet mitt etter hva jeg trenger. Du lytter til deg selv. Veldig, absolutt. Ja, og så tilpasser du deg. Tror det er alt for mange i dag som kanskje går andre veien. Så skal de prøve å få ting til rundt seg, for å fikse et eller annet som ikke føles riktig i seg. Det må komme fra en selv, og man må tørre å være den man er. Man må tørre å ta de valgene som er riktige for en. Og jeg har tatt mange rare valg i forhold til hva andre tenker sikkert. Men det er riktig for meg, og derfor så blir man mindre opptatt av andre mener også, fordi det spiller egentlig veldig liten rolle. Men for unge mennesker i dag som ønsker å kaste seg ut i nye ting og prøve nye ting, lage egne selskaper, det er jo flere og flere som blir på en måte gründere. Og da står du veldig på alle, altså du står jo alene på dine to ben og bruker dine hender. Og du skal jo ha en ganske sterk indre styrke og trygghet for å kunne gjøre det som du sier. Og det er jo ikke alle som har den naturlig. Nei, det er det ikke. Og hva tror du kan hjelpe for de menneskene som ønsker å ha mer av den indre tryggheten og stole på sin egen kraft da? Jeg tror det handler om å styrke selvtilliten sin. Og så spørre seg selv hva skal til for at jeg skal ha det bedre med meg selv. Hva skal til for at jeg føler styrke i meg selv og ikke trenger å få den så mye fra andre. Og rette fokuset litt innover, mer enn utover. At man heller spør, det er jo veldig enkelt, man bare kjenner litt etter, og kjennes dette godt, eller kjennes det dårlig, og så ta valg ut ifra det. Så jeg synes det er veldig viktig å ta gode valg, det er jeg veldig opptatt av, fordi det handler om hele livet, ikke sant? Hvis man er summen av de valgene man tar, så hvis man bare begynner å ta litt gode valg, så vil man oppleve en forandring. Jeg er faktisk ikke verre enn det. Men hvis du står overfor et valg og er litt usikker, hva gjør du da? Da kjenner jeg godt etter. Hvor da? Det blir jo i magen da. Du kjenner etter her i magen? Ja, det blir intuisjonen man må kjenne etter. Så ser jeg for meg hvis jeg tar det valget, Hvordan hadde det føltes da? Og ikke ta det valget, hvordan vil det føles? Og selvfølgelig også utifra, man kjenner seg selv godt og vet at ja, jeg bør nok ikke være den som skal reise rundt og holde foredrag. Ja. Har jeg lært etter hvert. Jeg hadde jo alle disse kursene, og på den tiden var det veldig liten snakk om introvert og ekstrovert. Hadde jeg visst at jeg var introvert da, så hadde jeg ikke holdt alle disse kursene. Ja. Men jeg gjorde det fordi at jeg var fullt bevisst om at jeg ikke var god på det. Så jeg visste det var noe jeg måtte øve meg på. Det her handler jo også litt om personlighet, ikke sant? For vi kan jo snakke mye om at du har fått til mye ting, men jeg kjenner jo deg gjennom dans. Og du er jo med en gruppe som heter Madonnas. Og siden du sitter her og ser så fin og fjonger, sitter og vakker hjemme, så har jeg funnet av et bilde. Det skal jeg få se. Nei, men Madonnas, det er jo... Dette er jo en litt annen side av deg. Det er det. Jeg hadde lyst til, jeg har alltid likt å danse, og så skjer det når man kommer til en viss alder, og så er det ikke noe særlig tilbud lenger. Man begynner å komme litt mer, heldigvis. Og vi var en gruppe da på noen mødre som hadde lyst til å danse, og startet da Madonnas. Og det ble jo da til forskjellige konkurranser i vår aldersgruppe. Ja, dere ble jo ganske kjent. Det er sånn jeg møtte deg første gangen. Jeg har jo vært... og trent dere. Det har du. Og vi elsker jo deg. Å, det er hyggelig. Hele Madonna elsker deg. Det å ha en person som du underviser som står der, og jeg bare husker at jeg synes du var helt sånn fantastisk. I like måte. Jeg så så glad. Jeg bare så suger til meg. Ja, men du står der, og det var et eller annet med energien din, og dere var jo så mange også. Dere var jo mange vardere på den tiden. Det var sikkert en 15-20 stykker. Ja, det var mange i hvert fall. Du har skjønt hvordan du skal bruke den kjærligheten til å få en sånn utstråling som igjen påvirker mennesker, som igjen gjør at når de snakker om deg, så snakker de ikke bare om deg, men de snakker akkurat som du er der, med din energi. Det er veldig hyggelig å høre. Får du høre det ofte nok? Nei. Nei? Du kan ikke høre det ofte nok. Nei. Man merker jo veldig ofte at man har positiv innvirkning på folk. Det merker man jo. Og jeg får ofte veldig gode tilbakemeldinger. Jeg har bloggen min, og da har jeg fått 2000 kommentarer, og alle har vært positive. Det er ikke ofte man opplever på blogg. Har du en eneste negativ kommentar? Nei, jeg har hatt en som var, som satt, og den husker jeg selvfølgelig, den eneste negative, men hun skrev, er ikke lysekrona litt ut? Ja, er det ut? Nei, det er ikke det. Det ble aldri ut. Det er jo, ja, smaker behag, mener jeg. Jeg håper at det har noe å si at alt jeg har jeg gjort med en sånn, hva skal man si, jeg ønsker å gjøre noe godt for alle, og det håper jeg skinner gjennom, og det tror jeg det gjør, og det er det jeg alltid har tenkt at så lenge jeg gjør det her med et oppriktig ønske om å hjelpe andre å gjøre det bra, og så i tillegg jobber skikkelig hardt for å få det til, så tror jeg det går bra.